her har vi altså helvetes Newton der og der. Helvetes Horga der. Og så skal jeg nå inn i helvetes gjele. Jeg prøver jo å tenke at det går sikkert helt fint å gå inn i helvetes gjele, men for et navn! Det må jo ha skjedd noe utrolig stygt nå her. Eller noe sånt. Altså, mellom disse her. Jeg lurer på hvorfor de kalles helvete. Det må jo være... Det må ha skjedd noe grusomt i disse fjellene en gang i tida. Det er jo som regel en grunn for at fjell og steder har de navnene de har. Det vil jeg prøve å finne ut av en gang, tenker jeg. Hvis noen der som ser på denne vet hvorfor det heter det det heter, send meg en mail da. Ja, da går vi inn i helvetes gjeld. Ønsker meg lykke til!